Et av Norges mest populære bilpleiemidler over tid, det er antageligvis Autoglym Super Resin Polish. Den fantastiske filleren som du egentlig kan smøre på lakken, tørke av gjennom den tørr, for å etterlate en veldig, veldig pen overflate, er et fantastisk produkt for å få en bil perfekt på veldig kort tid. Men vi er alle ærlige om at Super Resin Polish, den inneholder fillere, det er en filler som hvor jobben er å smøre på, dekke over eventuelle riper, oksidering, slitasje. Over tid vil du da vaske tilbake slitasjen igjen. For å bli kvitt slitasjen, så må du polere gjerne da med maskin ordentlig. Du må fjerne skaden eller slitasjen. Og nå har Autoglym selvfølgelig kommet med det perfekte kittet for å gjøre nettopp den jobben. Det er UHD Ultra High Definition Polishing Compound. Her får du en fantastisk flott eske fra Autoglym med alt du trenger utenom poleringsmaskinen for å få en lakk til å se som ny ut og kanskje enda penere. Og når Autoglym setter UHD-logoen sin på eska, da vet du at det er helt i topp kvalitet. Det er ikke bare kvaliteten bak UHD som er bra hos Autoglym, men når Autoglym lager pakker som dette her, så vet vi at det er utrolig enkelt i bruk også. Alt er jo i denne esken av hva vi trenger. La oss åpne opp. Her finner vi aller først selve poleringsmiddelet fra Autoglym, Polishing Compound. Det er en halv liter med poleringsmiddel som holder lenge til en og to biler. Og så inneholder en flott eske her med poleringspadene fra Autoglym, i tillegg til en mikrofiberklut. Og da er det eneste du trenger i tillegg da, det er selve poleringsmaskinen. Oppi den blanke eska her så finner du da to poleringsrondeller, to poleringsputer til poleringsmaskinen. En sort og en hvit. Den hvite er en medium poleringspute, og den sorte er en myk poleringspute. Det er litt avhengig av hva slags lakktype du har på bilen din, men veldig ofte så vil du se at du kan polere bilen din med bruk av den hvite, og det vil være tilstrekkelig for å få en fin glans. Men hvis du har en bil med myk lakk, som det heter, hvor du kanskje da får noen hologrammer eller noen spor etter den padden, så kan du gå over med den sorte til slutt, fortsatt ved bruk av det samme poleringsmiddelet, for å få den optimale glansen og resultatet helt på slutt. I tillegg så følger det med en av Autoglym sine bedre mikrofiberkluter som du tørker av polishen med underveis i arbeidet. La oss se hvordan dette virker i bruk. Jeg skal nå polere opp hjørnet på denne bilen her, og da finner jeg fram poleringsmaskinen. Jeg har valgt Rolls-Royce over alle poleringsmaskiner her. Dette er Flex XFE 15. Dette er en fantastisk poleringsmaskin. Det er ikke behov for å ha denne til deg som skal polere en sjelden gang i mellom. Det er helt avhengig av hva budsjettet ditt er. Men jeg anbefaler uansett sterkt å bruke en DEA Dual Action eller oscillerende poleringsmaskin, slik som den typen her er. Så finner jeg fram den hvite poleringspadden fra Autoglym. Så setter jeg poleringsmaskinen ned på padden, så sentrert som overhodet mulig. Så kjører jeg maskinen litt i lufta, for da kjenner jeg om jeg har treft sånn cirka. Hvis du kjenner at det er mye kast i maskinen, så tar du av padden, og så prøver du å sentrere den en gang til. Vær litt nøye på dette her. Det er både for din egen ergonomi og for resultatet på bilen. Når du har satt padden på maskinen, så finner du fram til selve poleringsmiddelet. Det har en forsegling på seg, slik at dette her ikke lekker i transport. Den må vi ta av aller først. Slik, og så rister vi flasken godt. Jeg liker å riste den opp ned. Pass på at korken er ordentlig lukket igjen. Hold gjerne lillefingeren under, så rister vi flasken opp ned. For de slipegranulatene som ligger i bunnen av flasken, de kommer ordentlig ned i poleringsmiddelet. Slik, så åpner vi flasken forsiktig. Så skal vi legge fire ertestørrelser, sånn cirka, på poleringspadden her. 1, 2, 3 og 4. Da har vi fire sånn, vanskelig å se på en hvit pad kanskje.
Og så skal vi prime padden på bilen her. Måten vi gjør det på, det å sette padden ned på lakken og kjøre den I gang. Her det mange nybegynnere som har en tendens til å sette padden ned og fordele polishen rundt. Det bare tull. Eneste du sørger for da, at du får polishsprut over hele garasjen og bilen og deg selv overalt. Og så tørker du ut oljen I polishen før du kommer dit. Det vi gjør at vi setter polishen ned mot maskinen ned mot bilen. Tar vi kabelen, den flytter vi bak skuldrene på den måten her, så den ikke ligger opp til bilen. Og hvis du har belter og så videre, pass på at ikke du ligger inn til bilen og gnisser. Setter maskinen på laveste hastighet, og så kjører jeg på det samme området I noen få sekunder for å få polishen inn I padden. Stopper der. Da ser jeg at polishen faktisk godt fordelt I padden. Så da kan jeg kjøre på. Vi skal polere nå I 6 ganger paddens størrelse. Det vil si 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og som du ser så passer det ganske fint med hjørnet av bilen her. Da begynner jeg på lav hastighet. Fordeler polishen rundt på området. Også for å på en måte nå bake polishen ordentlig inn I padden. Og få den til å sette seg. Og så øker hastigheten på maskinen. På en maskin som dette her så holder det å ligge på mellom. Om 4 og 5 med den polishen her. Og da kjører jeg cirka 2 pass som heter. Et pass en gang frem og en gang tilbake igjen. Over hele området. Frem og tilbake. Og så opp og ned en gang. Og da har jeg på en måte polert området. Ikke hold på for lenge. Da eneste du gjør da, det å bryte ned poleringsmiddelet. Og så vil padden og maskinen bare skape en sløret overflate på lakken din. Helt unødvendig. Slik polishen godt fordelt utover, nå øker jeg hastigheten litt grann, til jeg ser at polishen får satt seg, som det heter. Hvis jeg øker hastigheten for tidlig, så får jeg bare sprut, og det også helt unødvendig. Øker den litt, og når jeg ser at med en gang polishen setter seg, som man gjør veldig fort, så øker jeg hastigheten da, til mellom 4 og 5 på denne maskinen her. Og så kjører jeg disse 2 passene til polishen nesten brutt. Da har jeg kjørt cirka 2 pass. Jeg legger fra meg poleringsmaskinen her. Så finner jeg fram til mikrofiberkluten til Autoglym. Før jeg bruker den, så ser du dette merket her. Det river vi rett og slett av. Kaster det. Det kan være med å skape nye riper. Det rett og slett bare for... Jeg vet ikke hvorfor de tar det med, men det noe der. Tar jeg mikrofiberkluten, så tørker jeg lett av polishen som vi har påført. Dette gjøres med en gang. Ikke slik som håndpolering med Super Resin Polish, at det skal ligge på. Denne tørker vi av med en eneste gang. Veldig enkelt å jobbe med den polishen her. Slik, da har vi et perfekt resultat der. Det du kan gjøre nå, det å inspisere, som vi kaller det. Se mot en lyskilde, jeg har lys I taket. Og hvis du ser ut som det I slags hologrammer, eller du ikke helt klar, så kan du gå over og gjøre akkurat samme prosessen med den sorte padden. Men det kan godt være at du fornøyd med det resultatet her, at det gir et optimalt resultat med den løsningen. Litt avhengig av lakk, litt avhengig av hvor slitt det det fortsatt slitage igjen, så kan du gjerne gå på en gang til med hvit pad og samme polishen en gang til. Det heter å kjøre flere runder, og det kan du fortsette med helt til resultatet helt blankt og optimalt. Når vi nå ferdig med å polere, så har vi fjernet også all beskyttelse som eventuelt var I denne bilen. Polering med maskin, det såpass høy friksjon at vi mister eventuelt voks eller lakkforsegling hva du har der. Så nå det veldig viktig etter du har polert, det å gå på her nå og legge på en form for beskyttelse. Når vi snakker beskyttelse, så vil jeg anbefale å hoppe på en keramisk coating med en gang. Og hva bedre ikke å holde seg til UHD-serien til Autoglym og legge på Autoglym sin UHD Ceramic Coating.
polering. Veldig, veldig enkel å legge på, og hvis du lurer på hvordan, så finner du en link til den videoen I beskrivelsen nedenfor. Så du har en litt ordentlig dyp showglans I bilen din, og litt enklere å legge enn coatingen, så har Autoglym også en UHD-vox, en Carnuba-vox, som du veldig enkelt legger på. Men en av de to skal du legge på toppen her, for å bevare den poleringsjobben du nå har gjort. Og når den beskyttelsen ligger på, vel, da forholder bilen seg så pen og veldig, veldig enkel å vaske. Og da vasker du bilen underveis med Autoglym sin UHD-shampoo. Veldig fin å vedlikeholde dette arbeidet. Du, dette Autoglym sin fantastiske polishing compound set, som endelig tar lakken din fra å være slitt og rette opp inn. Og hvis du nå kommer og spør meg at hvor lenge varer dette her, så varer det helt til du selv skader lakken igjen I form av vaskeriper, om du heldig å få ripa, belastning fra sol ved UV og så videre og så videre. Men med en beskyttelse I tillegg så skal det mye til før du får skader igjen. Autoglym Polishing Compound. Nå det din tur. Lykke til!